Yo, hei, halla! Velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så det julaften, når jeg filmer i hvert fall. Ikke når dere ser den, men når jeg filmer, det rewards og det julaften. Så hjertelig god jul til alle sammen som feirer jul. Jeg har faktisk tatt meg julelue og julegenser. Jeg håper dere setter pris på innsatsen her, ass. Men ja, i hvert fall, vi skal åpne rewards. Jeg har en god del rewards i dag, tror jeg. Fordi gutta stiller opp med packs, ikke sant? Så det blir masse packs. Jeg har Elite 3, fordi jeg fullførte 23-4. Fordi jeg hadde tapt 4, så jeg ga meg på 23. Ikke noe Elite 1 i dag, dessverre. Men sånn er det. Så må jeg bare si at dere må gå inn på twitch.tv/fvold. Fordi nå er jeg officially back. Jeg har streamet 3 dager når jeg filmer der. Altså, jeg streamet mandag, tirsdag og onsdag. Så dere må klinke dere inn der, fordi nå er det streams, altså. Regelmessige streams. Så det bare å komme dere inn på twitch.tv/fvold. Link til det i beskrivelsen, altså. Så må dere skru på notifications hvis dere vil se live action. Det mye Road to Glory grinding der om dagen. Objectives, put champs, alt som du bare måtte tenke, ass, skjer liksom der, da. Men vi skal rett og slett bare gå rett i det. Hvis du liker videoen, klink gjerne igjen en like og abonner gjerne på kanalen. Det hadde jeg satt så utrolig stor pris på. Fordi nå jakter vi oss opp mot 10 000 abonnenter før sommeren. Det målet. Så hvis du vil være med på reisen, klink til abonneringsknappen. Så du helt rå. Så, vi har Elite 3. Team of the Week egentlig ganske dårlig. Det ikke så mye bra jeg vil ha fra Team of the Week, egentlig. Hernandez, kanskje. Eller så blir det liksom fodder, da. Men vi starter i midten, rett og slett. Kom igjen nå. Vi starter i midten, vi. Så får vi Jeremina, da, som skårte mot Arsenal. Og det jo kult, da. Det jo ikke akkurat det jeg vil ha. Vi får faktisk en Per Egil Flo her også. Det jo litt rått. Jeg tar Budescu bare fordi jeg ikke vil ha Jeremina, ja. Og vi nevner ikke Arsenal i kommentarfeltet, ikke sant? Fordi det ikke noe gøy. Det seriøst trist, fordi vi elendig, og det ikke noe gøy lenger. Kom igjen da, vi tar høyre. Jeg håper jeg får noe bra her nå. Oi, ok. Det der tar jeg. Hernandez. Ja, Hernandez tar jeg. Det er jeg fornøyd, da. Det det beste man kan få, tror jeg, fra Team of the Week. Så det tar jeg. Hvis jeg kan få en informpacke nå, så det helt rått. Elite 3 jo bedre enn Elite 1, ser du som her. Kom igjen, da. Jeg vet ikke helt hva jeg vil ha nå, men... Scott McTominay, I guess. Ta Scott McTominay, vi bare flyker gjennom der. Hernandez, det helt nydelig, det. Jeg fornøyd, da. Jeg faktisk veldig fornøyd. Spørsmålet om vi har Rank 1 i dag. Det ser det ut som vi har. Jep. Det rått, for det masse special cards i packs nå. Freeze, og det Team of the Group Stage. Nei, Road to Final, og det jo helt kaos, mye greier da. Så vi skal rett og slett bare komme i gang, ass, med packs. Vi starter med megapacks. Dere vet jo hvordan de pleier å se ut. Det jo sjeldent noe bra i megapacks. I hvert fall når jeg åpner dem. Og vi fortsetter i samme spor, det Bård da. Men vi skipper den fordi det spansk. Da det sjeldent noe å skryte av. Det var ikke spansk engang, nei. Det var Van de Beek. Ja, ja. Jo, det var spansk, ja. Tenkte meg det. Ja, nå har jeg selvfølgelig Untradable Duplicate, så da må vi hurtigselle det. Det jo gøy det. Vi kjører på med Megapack 2. Jeg håper dere har en fort sinnssykt fin jul, ass. Det håper jeg det fortjente dere alle. Dere ser jo det etter jul, så jeg håper dere hadde en fantastisk dag og fikk det dere ville. Vi får altså Porto der, ja. Det jo kult. Porto jo rå, da. Det er jo ikke noe å si på det. Vi kjører på med Ultimate Packs. Det her vi håper vi får noen Freeze-greier. Fordi Freeze, ikke sant? Freeze. Det ikke Walkout, nei. Det jo sjeldent. Jeg får aldri Walkouts, ass. I Rewards. Bortsett fra noen ganger. Ja, stilig pakke. Skriniar. Fodder. Og Take It, I guess. Vi kjører på videre med pack til her. Kom igjen, da. Walkout. Hei. Jeg... Fikk ikke Bård engang. Jo da. Nei, hva det her? Tadic. Road to the Final Tadic. Han får jeg jo skikkelig bruk for, vet jeg. Og Mares og Leno. Han ikke walkout engang, tror jeg. Tadic. Det en tradable, altså. Det blir jo bare et fodder uansett. Så vi lagrer det. Det nå det skjer, ikke sant? Det tradable 100k pack. Kom igjen da. Jeg har så lyst på noen freeze action. Kom igjen, walkout. Det julaften, altså. Jeg får dagen min ødelagt her. Men dere, hvis dere klinker inn en like, så blir dagen min helt fantastisk, ass. Det det jeg ønsker meg julegave, liksom. At dere bare trykker på liker på videoen, hvis dere liker den, da. Vi får altså Burki i en 100k-pack her. Det jo stilig. Men nå det Team of the Week-pack. Jeg håper jeg får Hernandez her også. Jeg trykket. Hernandez vel det dyreste fra Team of the Week. Vær så snill av walkout, i hvert fall. Nei. Nei, hvorfor? Hvorfor? Hvem det her for noe, da? Coop Miners. Vi rett og slett tilbake der hvor vi ikke får noen walkouts ved rewards.
Men vi fikk en god red player pick da, det skal sies. Det skal sies, ass. Men ja, det var mine rewards, så prates vi når det kommer mer rewards. Så ja. Ok, vi har Yogi, ass. Ho ho! Yogi er på julaften i dag, ass. Ja, det er Elito. Ja, ikke helt deg en helga, så kan det gå noen ganger. Men nå håper vi på, hvem håper man på egentlig, Theo Hernandez? Du har nettopp våknet å gjøre. Ja, men hvem håper man på? Skal komme ned. Hernandez fikk jeg, ass. Han er bra. Nei, du, Nei. Ja, ok. Her går det unna, ja. Her har vi valgt Suarez etter med en gang, ja. Jeg tok bare en quick decision der og bare trukket. Yogi har dårlig tid, ja. Yogi skal feire julaften i dag, så han må faktisk fort seg her. Nei, også, hvem vil de ha nå? Jeg tenker Lewandowski. Lewandowski? Ja, men er det fodder du vil ha, liksom? Ja. Ja, da må du ha Benzema og Leva, da. Ja, jeg har allerede 89 og 90 Benzema. Ja, da må du ha den her også, da. Ja. Eller hvilken får han i, da? Den. Ok. Oh! Hæ? Hallo? Ja, men... Hæ? Ja, men jeg er synsk. Det er gus. Å, fy søren. Okay. Ja, men vi har Chris her også. Det er gus. Jeg fikk ikke lov til å si hvor Yogi skulle måtte kjøre. Ja, Yogi har allerede åpnet to picks, men vi introduserer Chris her. Jeg kålet Benzema, han fikk Benzema, så... Ja. Du får ikke Hernandez i denne her, dessverre. Nei. Ikke Leva heller. Nei, ok, greit. Ja, da blir det Scott Max også, da. Ja, jeg tipper Jeremina er der også. Dessverre. Det er jo typisk, sier jeg da. Ja, Ikke Pembe er jo grei da, etter Pembe er grei, Jeremina var det selvfølgelig, så jeg er fortsatt synsk. Ja. Ja, men det var bra picks da, det skal sies. Vi kan jo starte med Megafucker. Ja. Men jeg får jo aldri opp hva i de. Du får ikke walkout her, men du får det etterpå. Ja. Oi, skip. Anguissa, Areola. Ja, ja, har du tro på neste? Ja. Ja, greit, da går vi rett inn. Ja, kom igjen, Bård i hvert fall. Ja, men det er ikke dårlig det der. Muslera, 100k pack, walkout. Ja, jeg trenger walkout. Kan du pack en freeze, eller? Ja, det hadde vært. Freeze Sankt Max. Men jeg tar en nosepack. Oh. En nosepack. Ja, man. Ja, men han trykker med nesa. Hei! Herregud. Hæ? Du gikk ikke Bård en gang. Det er 82 meter som beste det, ok. Det er Duplicate FC, ass. Har du gjort en SBC før? Jeg har ikke så mange spillere egentlig i klubben, skjønner du. Nei, jeg ser det. Du sier at du ikke har, og så får du bare Duplicate hele tiden. Ja, men ja, ok, men... Hernandez tror jeg er det dyreste i den. Nå skal jeg få Lewandowski, Benzema og Theo Hernandez som pakker her nå. Ja, jeg er med. Er vi klare? Ja, jeg fikk ikke walkout i min. 3, 2, 1, let's go. Jeg får jo walkout derfor. Håper ikke Yogi på. Nei! Ja, det var ganske dårlig da. Ja, så går det med de. Ja. Da var vi ferdig. God jul, Yogi. Ja, takk for at vi fikk åpne det, altså god jul til Yogi, og så skal vi åpne Chris. Vi skal åpne Chris, faktisk. Det er en playerpick jeg vil ha, og det er Scott Max også. Ja, vi er på Chris, og han sitter igjen med 9 mil. Han hater å ha mindre enn 9 mil på bok. Ja, det ser for fint ut med 9 mil. Har du rank 1 i dag? Nei. Elite 2 på deg også, bedre enn meg. Vi spilte med venstre hånd, da. En hånd er jo i denne virkeligheten her. Ja, sant det. Med Yogi hadde challenge. Ja, så det klarte bare de to. Ikke start på venstre. Hvorfor er jeg Max Aas, folk? Den til høyre, kanskje? Får du den såseren? Scott. Scott? Nei. Oh, du fikk Jordan, Henders, Son. Sås er i midten. Bare Scott. Jeg sa jo Sås var i midten. Ja, men du hørte ikke. Ja, men Flo er overalt. Vida, han var god en gang i tida på VM, kanskje? Kom igjen. Kan du få skott? Og Stindl. Åh!
Ja, men han fikk ikke det han ønsket seg, Scott. Du fikk Flo, da? Ja. Stopp, Jorgen. Altså, jeg vil ha en 82, altså får jeg ikke en 82. Nei, du fikk jo en 82, da. Nei. Du fikk jo Vida i 82, så det må jeg bare ærlig innrømme. Ja, kom an. Kom an. Det må jo gå. Du må få en walkout. Men det må bli en. Jeg fikk ikke en eneste walkout i PAXA i dag, ja. Ja, men det er Koman. Kingsley. Ribery. Det var jeg trodde Koman var ikon. Ribery og noe. Åh, Damers. Ja, men han er jo Flash. Nei. Flash? Ja, stopp. Freeze. Han er jo Flash, altså. Han er jo faktisk The Flash, da. Kom igjen, da. Ja, kom an. Kom igjen, da. Få noe. Nissen min er med her. Nei. Jeg er i walkout. Ha solbrillene på. Nei, kom igjen, altså. Ja, men det er Eriksen. Nei, jeg mener ikke det. Kasper? Hva sier man at du bare får icons til? Oh. Is that Coleman og noe som er ikke? Det er jo feil av andre. Kom an. Kom nu. Du rer megapack. De er alltid dårlige. Blir du walkout, er du? Nei, men. Nei, du? Nei. Å, det er tatt. Totti. Å, det er Team of the Year. Jeg skippet. Jeg gleder meg til det faktisk er Team of the Year i packs, altså. Få walkout da, Chris. Walkout. Kan du? Ja, men. Chris, du er drit dårlig. Yogi. Ikke ja. Bann. Stopp. Bannet jo ikke. Jo. Også på julaften, ass. Åh. Også på julaften, Yogi. Nei. Ja, men nå, her må du få walkout da. Chris, walkout. Få en Jaden Sancho. Ok, Chris, jeg skal gå ut her nå, så får du walkout. Jaden Sancho, Jaden Sancho, wow! Inform? Modric? Oh, Mandzukic? Oh, oh, der er... Rebic? Ok! Ja, ah, det er jo basically walkout det. Det er jo walkout. Det er jo ikke walkout når han ikke walker out, men... Det skal jo egentlig være det, 84 special core. Ja, ja. Vi fikk walkout, som ikke walkout. Ja, men han koster kanskje noe. Oh! Ja, ok! Oh! Ja, ja. Ok! Ja, men det er bra. McTominay her, da. Oh! Please! Ja, kanskje du skal få 76 og 77 okay, og 75 minutter. Okay. McTominay nå. Og du får walkout. Greit. Takk. Nei, får se Skottland. Er det Stintel? Nei, han er jo så overvitt at... Ok, du kan gå! Du kan okay, faktisk ha Tominei her! Tominei! Kom an, please! Jeg trykker nå, please! What the fuck is us? Kom an, nei! 282, og så er det ikke han, ass! Coop Miners, det var han jeg fikk også. Ja, jeg kan si at jeg fikk den høyeste jeg fikk var 77, vet du, altså. Men jeg fikk Hernandez i rød. Ja, takk, Chris, for syk backluck, ass. Ja, det var helt sykt. Så med det. Så snakkes vi en helt annen gang, fordi at jeg har faktisk ikke noe mer på agendaen, så det var rewards. Hvis dere vil se mer, klink gjerne igjen en like, abonner hvis du ikke har gjort det, for det hadde vært helt rått. Så snakkes vi faktisk i neste video. Shala, boys.